Trekkspillmuseet på Hønefoss kan være et perfekt sted for deg, så hvis du er interessert i kombinasjonen trekkspill og industrihistorie. Også dette museet er drevet av ivrige ildsjeler, og for å få litt ekstra svung på sakene, så valgte vi, for en stund siden vel å merke, å sende multimusiker og trekkspillkonge Stian Karstensen for å møte museumsbakmann Steinar Eriksen. Det er vel kremspillet til Henskin? Ja. Kanskje husker en Henskin-låt, i hvert fall som han var med og spilte. Jeg har drevet Ringerike trekkspillklubb siden 1978. I 1998 så sa jeg til folket der at skal vi ikke begynne å samle litt av gamle trekkspill? Kanskje vi kan finne noe fra fabrikken? Og dette tente hele gjengen på. Sånt. Ja, ja. Bra. Det låter bra, dette spillet her. Her har vi de eldste instrumentene. Kinesisk instrument som heter Cheng. Oi, såpass, ja. Første utgaver av dette her er vel 1100 før Kristus. Men det er selveste prototypen på trekkspillet, dette da. Det er noen toner som henger her, men... Ja. Hele tiden å få komplettert opp den samlingen vi har, det er et mål i seg selv. Hvis folk er her i år, så må de gjerne komme tilbake igjen neste år, for da er utstillingen annerledes. Det er en konsertina, mest kjent i filmer fra Disney og Skipperen og alt som er. Hønefoss er jo blitt kalt trekkspillbyen, så hadde vi jo trekkspillfabrikken til Henskin her, eneste i Norge. Det er industrihistorie og kulturhistorien rundt dette og samlingen med mennesker. Den er ikke bare lokal, den er nasjonal. Vi har helst før vi. Ja, da, vi har laget noen belger til deg. Ja, riktig. Ja. Det var eneste bølgebakeren som var i landet, for å si det. Mm, ja. Da stakk vi bare folkpartet inn i her, ja. Og kom tilbake igjen. Så liksom fikk bretta to ganger, da. I samme bretten, da, men at det var skarpere brett. Ja. Men han bråka noe forferdelig. Da. Han forstyrret jo halve Hønefoss da, når vi brukte den. Hvor mange har du laget, tror du? Jeg har vært med på noen tusen, tror jeg. Jeg blir rett og slett en glad gutt. Det er moro å kunne fortelle om det som har vært landskamp i trekkspill mellom Sverige og Norge. Akkurat. Så det var litt andre tider den gangen. Jeg er veldig glad for at vi har kommet så langt som vi har gjort, fordi at den generasjonen som nå er eldste generasjon, de sitter på en del informasjon som er viktig å ta med seg og ta vare på.